Det var skikkelig bra. Takk. Beta rydder opp, ass. Hvor kommer de fra? Står det min. Tesla. Alle kommer fra Tesla. Minus 50. Ja, nå passer det bra med Potetgull. Altså, jeg må mute deg, jeg. Jeg mener det. Faen, så var den bak, ja. Helvete, altså. Jævla kukk. Det kukk, altså. Må ha ekoren, kjøpå. Kjøp.